Welcome. And I'm standing tall, up against the world, up against the wall. Between the love and hate, they can hardly wait to watch the hero fall. You could give me hell, you could give me death. Break before I bend, I will have revenge. Fire through my veins, I will fan the flames until my dying breath. Han klarer ikke å legge seg med en med den han, men det blir jo 2 pluss 10, og da, ja, det blir ikke, vi trenger ikke å være kjenne I noen av oss for å se at den albuen oppe. Og det ser han dommeren også, så kommer han ut på en, så skal det bli payback. Såpass, ja. Apropos payback, feiringa di, en Steffen Thoresen foran Lønnskog-benken. Ja, nei, men det sånn det fungerer her. Den prøver å komme ned her og eie arenaen vår, og her ingen utenom oss som bestemmer, så... På hvert fall ikke Steffen Thoresen. Takk skal du ha. Gå inn og få deg en hvil. Vålinga, de leder...